Jækla fancy. Det var Roger som laget disse her i fjor vinter. Kult. Han er en drittig... Og for mye fritid. Ja, det kan du tenkes. Roger er flink, han. Siden han ikke har vært med i dag. Ja. Det blir fint. Så nappvarsleren da, med lyden som kaster mot der vi skal sitte. Ja. Presser ut lufta, eller? Jeg brøt lufta til armfisken, så at den ikke flyter opp mot scenen. Når jeg fester armfisk, så fester jeg en krok cirka rett under brystfina. Første brystfina, det kanskje bare to. Så at den lager en skrå vinkel oppover mot krok nummer to. Andre rett i framkant av ryggfinnet, bare ytterst i skinnet. Den der fortommen der helt perfekt leggende for den angfisken. Den der er ikke for stram, og ikke for slapp. Henger fisken nå vannrett, ikke sant? Å, herregud. Rett foran brystfinnet, ryggfinnet selvfølgelig, da bruker du å fisken henge. Men ikke heng fisken over hølet her nå, for da plutselig kommer det gjedde. Ja, faen var det. Ja. Det er jo helvete så mye. Fisken den fisken, den ville ikke synke. Nei, det skjønner jeg. Hadde jeg vært fisk, så hadde ikke jeg giddet å... Hvis du vet du skal få gjeddetenner i den, da. Det vet jeg ikke, den er siken her. Noen ting om. Men her bruker du ikke bli. Hva? Ja, du gjør det. Men nå... Ja, det har du der, da. Trodde jeg skulle synke, men det gjorde den ikke. Det er alfa omega at den angfisken synker. Du har teller, da. Kjører dorgesnellene mine. Og så målte du dybden først, 4 meter. Ja. Og så legger du den da på 3,5? 3,5 cirka. Men det er klart at det nå er bly på vann. Ja. Så trenger du ikke gjøre det verre med at du bare strammer opp mot armfisken, og så et lite sveiv. Verre enn det trenger vi ikke være. Sånt nå. Og snører jeg cirka midt i hølet. Det er veldig viktig når det minusgrader. Ellers så kan sena fryse fast i kanten på hølet, og da har man kjempeproblem hvis det biter på svaren. Bruker... Men hvorfor angledong og nappvarsler? Det er egentlig dette angledongene.
liker jeg å bruke for å så kjapt konstatere hvilke stang som det rønn på. Ja, ok. Når man kjører med nappvarslere, så akkurat denne modellen her da, den har veldig lik tone. På alle. På alle. Du kan justere noe, men jeg, ja, han litt tungvinn han har. Han virker veldig bra, men han litt tungvinn akkurat på den der tonejusteringen. Ja. Når fisken nå biter da, nå holder jo denne her igjen fisken, så det ikke synker. Da kan du kjøre veldig, veldig lav motstand på snellebremsen. Også. Men du ikke redd for overrønn hvis han stikker av fort og stopper? Nei, ikke noe. Nei. Ikke noe spesielt redd for det. Det har skjedd, ja, det har skjedd noen... Du får det som regel opp igjen. Ja. Altså, ja. Nylon så ikke over, så ikke backlashen så voldsomme på så korte avstander. Han stikker ikke noe så veldig langt, så det... Men da ikke bite igjen da? Nei. Jævla dårlig, ass. Ja, vi har valgt feil plass, da. Fryktelig dårlig vett her i dag. Der. Da, sjekk at den virker også. Ja, Men da den klappa du klart den da. Den fisker. Det gjør den. Nå skal jeg gå og gjøre stand min, ja. Ja, nå driver Thomas og legger ut sine. Snart ferdig. Da skal vi ta og legge ut mine. Så får vi se. Vi på Steinsfjorden. Rett utenfor båtrampa omtrent. Det har vel mer med kondisjon enn trua. Tror jeg. Neida, jeg har fisket litt før faktisk. Jeg har vært på noen ismeileturer. Og da har vi fisket akkurat på en kant her som går fra 3 til 5 meter. Der har vi fått litt fisk. Det begynner å regne, men det går. Ikke noe gjør. Kjør! Ismøte på høyt plan. Nei, da var vi på isen da. Første turen for i år. Tenkte vi bare skulle ta oss og repetere litt rann og hva som litt viktig å tenke på når man skal ismeite. Det jo greit også kanskje å finne seg noen plasser da, som man har trua på. Så da kan man jo prøve de plasser som gromme på høsten, senhøsten, og der man får fisk på senhøsten, der bruker man som regel å lykkes på tidlig vinteren, eller på første isen. Så det jo egentlig det et tips nummer én. Tips nummer to, det bruke fortom som lang nok. Fortom mine, de fra 45 til 50 centimeter. Og det egentlig veldig kjekt å ha dem såpass lange, og gjedda kan rulle og finne på mye tull, så da er det greit å ha litt liten buffer akkurat på den fortommen. Når det gjelder agnfisken, så det og viktig at den synker ned mot søkket. Bruker et søkke bare for å trekke agnfisken godt ned. Og da er det veldig viktig at den agnfisken ikke flyter da, opp igjen mot stena. Det er veldig, veldig, veldig viktig. Og hvis du fisker med sik, mort, fisk som har svømmeblære, så er det veldig viktig å få punktert den, så du i hvert fall får konsentrere at fisken synker. Hvis ikke, så vil den fisken flyte oppover mot hovedlina, og hvis fisken tar da, så får den snøre i kjeften. Og da er det i gang. Så ellers er det jo... Måler litt dybde. Kan være veldig greit å ha kontroll på hvordan du setter det. Sånn hovedregel da, vel at du slipper helt på bånd og drar opp på en halv meter. Og fisker rett over bånd. Når du fisker med fire stenger så bruker jeg å sette en stang litt høyere og kanskje en stang helt ned på bånd. Så at fisken da ligger statisk på bånd. Hvis ikke det... Da ser den litt annet utover dagen. Hvis det rønner da på de stengene som står en halv meter over bånd, så setter man alle stengene likt som dem, så man har størst mulig sjanse. Hva er det mer, Erik? Hva tenker du på? Ja, det er det jo. For det, du skal jo ha kontroll på det du driver med. Kontroll på stengene.
Det litt viktig. Som vi vet på om vinteren så det ofte veldig intenst i perioder. Det riktig. 4 stenger maks. Jeg regner 4 stenger som maks for jeg har selv vært med og fløget 2 timer I strekk att og fram på isen etter rønn. Det var helt jævlig. Da vurderte vi faktisk å trekke unna som bare fiske med 2 stenger hver, for det ble nesten for mye. Vi fikk ikke altså 4 stenger ute, og du rønna på 3 samtidig og sånt, og da blir det helt håpløst selv for 2 gubb, og da 4 stenger maks, biter det voldsomt, så over en lang periode, så ta unna en stang, så du slipper disse forferdelige djupe krokingene. Og avstand mellom stengene? Jeg bruker cirka 30 skritt I mellom stengene mine. Cirka 30 skritt, og det vel da 25 meter cirka. Liker ikke å fiske med stenger på flere 100 meters avstand. Det synes jeg bare bortkastet. Spesielt når man bare fisker med en nappvarsling angerdon, så synes jeg det veldig, veldig vanskelig å høre. Det mye andre lyder rundt omkring, og du kan fort få at du misser og fisken kan gå 5 minutter. 5 minutter tar ikke lang tid, altså. Men 5 minutter, det lang tid for å gjedde når du skal sluke en fisk. Da sitter de kroka langt ned I magasekken, og gjedde dømt. Ja, for det det man tenker på. Altså, avstand til stengene bør være såpass at du får gjort et tilslag innen gjedda har fått svørt. Innen rimelighetens tid. Når gjør du tilslag? Jeg hørte en gang at når gjedda tar, så piper det, og så stopper den. Snur fisken, og så begynner den å gå igjen. Da skal du gjøre motug. Det en sannhet I det, eller det? Det en sannhet I det. Gjedda tar som regel, og så går det et lite stykke, for å komme seg litt unna akkurat der jeg har tatt denne fisken. Bruker som regel å stoppe for å snu angfisken I kjeften. Og så begynner å svelge. Så tvert av stopper, så har han begynt å snu angfisken og begynner å svelge igjen. Ok. Gjedde på 6 kilo, den har relativt grov åpning I både kjeften og nedover til magasekken. En sik på 20 centimeter, den glir ned på no time. Men skal du vente da til han begynner å gå, eller skal du bare vente litt at nå har han fått snudd? Nå han på vei ned? Den tiden det tar før jeg kommer frem til stangen min, så har dette skjedd det. Så står som regel fisken stille. Ja. Jeg setter som regel tilslaget tvert, fordi at vi har kroker på 2 plasser på fisken. Disse der bitte småfiska, de detter som regel av når du gjør tilslaget tvert. Stor fisk har som regel en eller annen krok som vil feste seg uansett når du gjør tilslag, og vil som regel sitte. Nå har vi jogget fått. Bare rolig, han har ikke dratt ut Se nå. Ja, jogger det fisk. Jogger det fisk. Nå skal vi se. Ja, for den grunn, den. Nei! Hva var det der, Thomas? Den var stor, jo! Så klønt, ass. Så klønt, det. Den var stor? Nei, den var ikke stor. Men du... Mikrofisk. Faen! Kløne!